Ja, Jon Christian, når det bøtter ned ute og sommeren er over og vi venter på snøen, da er det greit å gjøre litt andre ting. Ja, nå har vi vært inne og testet beta-gyroanalyse, og det har vært veldig lærerikt og spennende. Hva tenker du i forhold til ukene som kommer fremover nå mot oppstart på Nattrostillen? Frem til oppstart nå så handler det om å skave god form, overskudd og gode hardøkter. De gode hardøktene må inneholde god kapasitet i løypa og god skudd, gjennomføring. Og på vei til oppstart på Nattrostillen så skal vi en tur til Sverige og fortelle litt hva vi gjør der. Ja, da skal vi til Idrefjell og gå på ski. Skal vi ha mengdeuke, trene mye lange langturer og kontrollerte hardøkter. Så da skal vi bygge på kapasiteten.